Og for å få en god som mulig rusdebatt, så må man lære å skille mellom de forskjellige rusmidlene. Og i denne første episoden så skal jeg ta for meg rusmidlet MDMA. Det stemmer. Jeg vil få et dypere innblikk i unge menneskers ruskultur, og jeg vil finne mer ut om MDMA. Derfor har jeg møtt en ekspert på faget. Kan du fortelle litt om hva egentlig MDMA er? Det er et stoff som gir deg en følelse av økt energi, at du blir mer gira. Når du blir mer våken? Ja, du blir mer våken av å ta MDMA. Og få en mer positiv følelse, en slags nesten euforisk følelse? Ja, mange beskriver det. Ok, kan du fortelle litt om hvor lenge en MDMA-rus varer? Man pleier vanligvis å si et sted mellom 3 og 6 timer. Med ren eufori? Det er vanskelig å si noe sikkert, og du vet heller ikke hvor rent produktet du har. Det er ikke bare-bare. Nei, det er ikke bare-bare. Det som er uforsiktig med det her, desto lettere er det også å få trøbbel. Jeg blir mer og mer nysgjerrig på effekten av MDMA, og jeg vil finne ut av hvilke bruksområder som er best. Hva slags holdninger har folk på gata til stoffet egentlig? Det er rusmiddelet MDMA. Ja, jeg har ikke prøvd det. Jeg har ikke lyst til å prøve det heller. Så du sier at du hadde vært sterk nok til å si nei hvis du hadde vært på MDMA-fest, og alle som var der hadde tatt det? Jeg kan ikke si det for sikkert, men jeg er ganske sikker på meg selv at jeg ikke hadde tatt det. Ja, men du er fortsatt ikke sikker. Og det er det viktigste, fordi vi prøver å få fram sannheten. Okay. Og sannheten er at jeg ville tatt det? At de aller fleste ville tatt det. Ja. Og du mest sannsynligvis ville tatt det. Ok. Hva tenker du om at det har blitt lovlig å konsumere MDMA? Det har jo ikke blitt lovlig å konsumere MDMA. Å ta MDMA? Bruk og besittelse er fremdeles ulovlig. Men så har det kommet en ny lov. Men det betyr ikke at stoffet er lov, og det betyr ikke at du ikke kan få et forelegg, for eksempel, eller i hvert fall fengselsstraff. Her tar programmet mitt en brå vending. På manipulativt vis har Stulla overtalt meg til å prøve et ulovlig rusmiddel. Jeg dro til politiet for å sjekke om jeg hadde en sak mot Stulla. Er det ulovlig å overtale noen til å ta MDMA, som ikke nødvendigvis har lyst til å ta det? Eller som ikke er informert om at det er ulovlig? Ja, det er jo en vanskelig sak det du kom med der, for jeg mener hvis du blir lurt til å bruke noe som du ikke vet er ulovlig. Det er godt å gjøre. Det ble brukt manipulasjon og overtalelseskraft på linje med hjernevask. Da er perspektivet X ferdig for denne gangen, og jeg har vært og gjort det eneste riktige i møte med kriminalitet. Anmeldt vedkommende.